nå er jeg på vei fra Harstad til Finnmark. Like før vi kjører over Tjeldsundbrua. Veiene til Finnmark har vært sperret av ras masse plasser i over en halv uke. I går så ble det meldt at det var åpnet på Langfjord, som var det siste stedet. Men litt senere så gikk det ras opp i Stokkedalen rett før Skjennaland. Så da ble det stengt på nytt, men det fikk de jo åpnet. Så nå er jo alt åpent. Det er håpet at det går bra for meg å komme oppover til morgen. Så jeg gleder meg jævlig til. Det har gått et halvt år siden jeg forlot Finnmark og Porsangerfjorden i høst. Jeg har en sterk lengsel i meg etter å komme tilbake, men det er lang vei. For jeg forlater Harstad i 7-tida om morgenen, så tar det rundt 14 timer før jeg er framme ved Mårnes. Og er du uheldig om vinteren, så kan det ta mange døgn å komme frem. Ja, da var vi kommet til Lakse. Inn til venstre her og finne kolonialforretning og kjøpe meg litt mat og en 6-pakning med øl. Det kan bli bra å ha. Ja! Ja! Gaisi! Gaisi, kom her! Jeg har med unghund Gaisi på 7 måneder. Hun er for ung til å trekke pulk, så hun springer løs. Men hun er en pain in the ass for voksenhundene mine. Rett som det er legger hun seg på lur og venter på at de nærmer seg med pulken. Så springer hun på dem og napper i pels og ører. Noen gang stopper Ronja helt opp, og jeg blir forbannet. Der, ja, ja, der! De! Der, ja, ja! Der er han, ja! Der er han, ja, ja! Rolig! Ja. Ja, se på. Der, ja!
Ja, her. Da skal vi gjøre det. Ja, det begynner å bli rimelig fullt. Det er ikke plass til noe mer i denne omgangen. Jeg satte ut 5 sniker i vannet i ettermiddag. Eller snikas. En fisker pilkesteng. Jeg satt ut for Odden rett ned for teltet, men det er vanvittig dypt, brådypt. Jeg gikk langt utpå. Jeg kjenner ikke, jeg har ikke fisket på isen i det vannet. Jeg kjenner ikke dybdeforholdet. Jeg første holdet boret nesten midt utpå for sikkerhets skyld. Da nådde ikke snøret ned. Jeg måtte bore meg litt lenger inn, og det var like. Jeg måtte bruke sånn stikker med masse snøre på for å nå båten. Og det er brådypt helt inn til land. Det er helt utrolig. Det er ikke sikkert jeg truffer på rette plassen og fiske. Ja, det er noe her. Jeg var tom på den forrige. Se der. Der var det jo en kar. Ja, ja. Det er matfisk. Der er matfisk. Den er på noe her. Den er ikke kilosfisk i hvert fall. Ja, ja. Den er matfisk.
Her kommer han farhunden, ja. Jeg har ikke hentet vann. Jeg bare sitter der på plass der. Bare være der. Slapp av i teltet. Så han får ordne maten. Så vi får fyr på den pilen. Jeg våkna klokka 6 i morges. Jeg synes jeg var litt tidlig, så jeg prøvde å sove hjemme. Men jeg fikk ikke sove noe mer, så jeg stod opp 6:30 i klokka. Se hva vi setter opp kaffen til varme. Jeg tror det er litt igjen av det. Ja, god morgen, hunder. God morgen. Går det bra med dere? Nå skal jo Gaisi få komme seg ut og tisse litt. Så må jo komme seg ut og tisse. Nå må vi se. Vent. Ja, kan Gaisi gå ut og tisse? Nei, Gaisi! Ja, Ranja. Maja venter. Maja her. Nei, Maja sitter. Du bare stikker av gårde med henne, Gaisi. Kjenner det. Du skal få gå og tisse etterpå. Maja venter der. Du får tisse etterpå. Ja, har vi fått på. Er det på? Ja da. Ja, fin den. Det er fin stekfisk. Det er jo nesten kokfisk det der. Bra. Se der. Her snakker vi. Det er matfisk. Der fikk vi matfisk. Og blank og fin. Og ikke satt han så helvete fast heller. Det er jo helt utrolig. Stødig der på. Og steker seg litt finsk bacon. Varmrøkt bacon. Kjøpt i Finland. Det blir grei frokost. Jeg skrur opp litt på varmen her. Ja, tar seg en liten kopp kaffe. Og der må den være sterk og god nå. Og krøtt, ja. Fløte, men den tror jeg ikke. Den her trenger seg litt matfløte. Milla litt grann.
minus 1 grad ute. Det blir mildere. Og det var klarhimmel i går, så rundt midnatt før jeg la meg, så var han bekka helt ned mot minus 9 grader. Sånn, der får hundene seg mat. Det blir fint for hundene å få frokost. Ja. Så skal han få ettermiddagsmat senere. Han gir han 2 ganger for dagen. Ja, vi er fint vær, hunder. Heldig med været var vi. Det er bra. Men i dag, det er siste dagen det er bra. I morgen så blir det 2 dager med skittvær. Kuling og kanskje en liten storm. Bare nyte det her. Bare nyte det her. Det er så ofte at det er så fint som det er. Litt sol her. Nesten vindstille. Ja, det var rett i sorten. Det var rett i sorten, ja. Fine greier. Nå blir jeg tørst. Skal jeg ta meg litt solbærsaft. Det var dårlig med napp her. Jeg tar meg litt solbærsaft og skal jeg skifte hold. Det med et nytt hold. Jeg sleit av 2 kroker som jeg skulle få løs ifra ørretkjeften, så jeg må sette på ny. Når jeg tar av meg brillene så ser jeg jævlig godt på nært hold.
Det er fordelen med å være nærski. Sånn, men der tror jeg skal holde. Og Margen skal Gaise få lov å lufte seg litt. Ja, kan Gaise gå ut og lufte seg. Maja, du går etterpå. Nei, Maja venter. Maja venter der, ja. Ja, vi liker at dere går i lag, for dere begynner bare å stikke av i lag. Ja, går dere og kan jakte etter rypa i lag, for det er ikke lov, det. Nei. Ja, jeg tar nå frokost her nå. Jeg var oppe klokka 5 og lufta hunder med en hund som gnag. Så la meg sove og stå opp klokka 7. Og senere i dag fra 4:50 så starter det uvær. Nå skal han bli sterk til tirsdag i dag og helt ut til onsdag. Det blir over et døgn. Jeg er spent på hvor sterk han blir. Og fra i 5-tida skal han gå over til kuldegrader og snevær. Og han skulle være storm i kastene på meldingen. Det kan jo bli heftig. Jeg er spent på hvordan det blir. Men blåser han langs vannet, så kan det ta godt her. Så man får nå se. Så kan du slappe av litt her, så skal jeg gå og sjekke fiskebruka mens det ennå er forhold. Ja, nå er jeg på vei mot den gamle, for det er uværet som er meldt tatt inn her. Men det er bra vær enda. Det faktisk til sol, det har ikke vært før i dag. Og vi ser hvordan det går. Nei, Gaisi! Helvete, Gaisi! Nei! Gi! Der, ja! Ja. Ja! Ja! Stå! Nå er vi fremme. Vi må få litt varme i kåken. Få litt varme i kåken. Hva sier han? Jeg tror det blir fyr her. Jeg tror dere at det blir fyr. Ja, jeg tror dere vi klarer det. Skikkelige kubber også. Må vi ha.
må ta seg litt kaffe. Ja, det der er hver nødvendig her. Ikke være så veldig lenge, og far skal ta seg stort, og så skal vi bare begynne å dra til telt. Nå er det forhold. Litt sol ute. Ja, det er litt sol ute. Ja, da er det Drytech-middag. Lapskaus. Det er faen meg jævlig mange år siden jeg har spist Drytech. Det er på tide å ta dem før de blir for gammel. Jeg har opplevd å smake på en som var 2 år over 10, og den var helt pyton, så man må ta dem før det går ut. Jeg har nå Leutens linjakevitt til det Drytech. Det må du høre bra. Jeg har med vilje spart spritene som jeg har med til denne fæle som var meldt. Det var jo meldt for en halv uke siden, så jeg visste jo om at det skulle komme. Og det er bare sånn inaktivitet, da kan det være greit å kunne ta seg litt ram. Men foreløpig så synes jeg værmeldingen var bare verre enn hva været er. Ja, nå er han faen meg ganske ille ute. Nå er det snøfokk ute. Ser jeg gjennom vinduet. Dæven, det har endret seg nå, ja. Når du sitter inne i en sånn tormgamme, så hører du ikke været skikkelig. Noe annet i teltet, da har det vært noe. Det er det verste med å ligge i telt når det er storm. Det er den jævla blafringa. Det er vanskelig å sove. Jeg har sovet i ro bestandig for den anledningen. For å kunne få sove når det blir sånn vindrammer. Jeg tror hundene satt pris på å kunne komme i gamme. Få litt mer kontakt med dem. I telt så har jeg dem i ytterteltet, for jeg fyrer med primus inni det skummelt av hundene ravende rundt i teltet. Det blir litt vær ute nå. Det er noe som kan begynne å ligne på kuling og snøfokk. Rusker nok i teltet nå, tror jeg. Det tror jeg. Det er fôring på hundene. Ja, han var sulten nå. Jeg synes det var godt å spise under kultiverte forhold. Det tror jeg de synes. Ta seg en god porsjon. De har vært i en del aktivitet. Da må man øke fôrmengden. Hva dere sier, hunder? Er dere klare til å dra ut på en ekspedisjon? Når dere sier fast. Det var litt
Uagi her. Ja, så kan vi ta en liten ekspedisjon. Ja, alle får en liten ekspedisjon. Ja, jeg tror dere ikke har hørt det. Nei, ta det med ro! Ja, fuck en del. Vi skal ta og mokke litt opp med døra her. Det tror jeg vi skal gjøre. Sånn, ja. Så vi kobler dere på. Stå! Stå! Og sitt der. Ja da, du får ikke en del her i natt. Det var nok ganske kraftig på vin. Ja, men her ser nå alt ut til å være alt i orden. Alt i orden her. Skal vi se. Det er det her vi skal ha tak i. Fiskegesken trenger jeg ikke. Primusen må vi ha. Sånn, hunder, nå blir det kaffe. Skal den få trekke. Det blir godt med kaffe. Det her blir andre og siste natt i gammel. Vinen har roet seg helt ute, så nå er været bra. Ikke for det at det har vært noe problem å ligge i teltet. Jeg tror ikke det finnes en vind i Nord-Norge ennå som kan ta knekken på det teltet. I morgen får vi tilbake til teltet for at
veldig bra vær nå fremover. Ikke noe særlig nedbør. Kanskje til og med litt sol kan det komme. Det tror jeg har vært problemet med de andre. Det er småfisk som har kommet, for makkene var reinspiss. Det er helvete når småfisken kommer og spiser opp agnene. Før storfisken kan komme til. Men det er fantastisk gammel det her, jeg må si. Jeg har vært innom djævlig mange gammer bare for å se hvordan de ser ut. Og stort sett så er det jo et helvete. Og de gammene som er brukbart, de er jo så små at det er jo knapt nok det en eller to mann. Men her det er jo som en hytte, det er kjempesvært, og alt på stell. Ja, det er borte. Selv de små her sluker jo ikke så kroker så jævlig. Jeg kan se om jeg klarer å få operert den ut. Ja, det gikk bra. Og den skjærer vi i koteletter. Det blir til store, ja. Han kommer og mesker seg her. Her er røy også i det her vannet, men sånn her stillestående bruk, så det er ikke så ofte du får røya på. Ja, en fin kveld med campen i dag. Jeg skal ta og steike med finsk bacon på spigg, så jeg må bare gjøre det. Kanskje jeg må holde deg unna her, det er farlig. Lager meg spill der. Ikke rør spillet mitt, kan jeg si. Sånn. Så ser man får tak i baconbiten jeg har i lomma her. Den passer han, ja. Du skal ikke ha bacon. Ikke lov å stjele. Du har stjelt noe fra meg, Gaisi. Her får du pinadø ikke stjele. Det er farlig. Det er farlig, det her.
Han hadde et inneforhold. Sol og ganske så vindstille. I skogen på andre siden av vannet så har jeg hørt hakkespett flere ganger. Det er veldig sjelden jeg har hørt i Finnmark, hakkespett. Men jeg vet ikke, den finnes jo her. Nå har jeg fisket her. Det begynner å nærme seg en time, men i natt helt dødt. Det var en hund som lurte seg ut av teltet om Maja. Tør ikke komme helt bort, og vet hun har gjort litt galt. Du skulle jo være i teltet. Du har jo snekket deg ut. Ja, du har snekket deg ut, det er det du har gjort. Ja. Du har lagt de andre i stikken, og Gaisi er lei seg for at du går. Gaisi er veldig lei seg. Du lurte deg ut av teltet. Det er litt bandittvirksomhet det der. Ja. Ja, du vet du har gjort galt. Ja, du vet du har gjort galt. Det var ikke så solidarisk. Du var ikke særlig solidarisk med de andre hundene når du gjør sånn. Faren skal gi opp det her fisket. Det er helt elendig. Det er bare helt elendig. Jeg tror vi suler opp, Maja. Ja, vi suler opp. Nå kan vi gå i lag tilbake til teltet. Ja, hundene, nå blir det frokost på han far. Enkel frokost. Brødskive med syltetøy og kaffe. Litt kaffe må man ha. Ja, det begynner vel å gå på tampen av denne turen. Ja. Jeg har ikke sprang ut i dag, og jeg trodde det var en skuter som kom, men det var bare et fly. Det er helt tullet å springe ut av teltet på et fly over. Nå er det bare videre. Ja, han har soset bort litt tid med å spille computersjakk på mobilen. Du har vunnet det siste. Jeg fikk meg en liten seier. Kanskje for helvete, nei!